ha med meg en drøm, eller mange drømmer selvfølgelig, men den drømmen jeg har med meg til Frankfurt som forfatter et ønske om å møte. Om å møte lesere, om å møte forfatterkolleger, bokfolk, om å møte folk. Møte folk som vil tekst, og som vil være I teksten sammen. Eller være hver for seg I teksten, men dele det som det å være I en tekst kan gi. Da. Og utifra møtet så kan alt skje, tenker jeg.